kjenn at du synker mer og mer ned i underlaget. Pust inn gjennom nesen og ut gjennom nesen. På hvert utpust kjenn at du kommer lenger og lenger ned i underlaget. Pust inn gjennom nesen og ut gjennom nesen. Baksidelår også kan forebygge korsryggplager, så det lønner seg å tøye litt baksidelår innimellom.